nå har jeg på meg Emil, synes denne er nyttig. Nå tar jeg på meg konferansierhatten, nå har vi startet. Velkommen til offisiell Game & Skate med Tolkien. Vil vi gå til deg? Ja, nå! Må jeg høre da, de som blir trekt opp nå, de skal komme opp hit, ok? Man skal høre på Thomas, og Thomas sier, kom dere hit! For faen, må jeg si det. Hvorfor bruker dere ikke megafon? Nei, fordi jeg vil skrike. Ja, ja. Trekker første navn, er det noe dere lurer på? Trekker vi første lapp, hva står det der da? Johnny Haka. Juggernaut, han er ikke her, så da putter vi han i lomma mi imens. Så trekker vi ny lapp. Hør det. Magnus E. Haka Maggie. Maggie! Hvor er det?